Har noen plumpet deg i fjeset ved et uhell? Hvilken toalett bruker du? Går du på hormoner? Er du høflig og knele for å snakke med deg? Hvordan er det å ha sex med en som ikke er kortvokst? Prøvde du å undertrykke det? Dverg, kortvokst, småfolk. Hva skal vi kalle deg? Jeg vil helst si at egentlig man skal kalle deg kortvokst. Men når det blir litt mer internt, som blant venner, så går dverg, synes jeg. Jeg har aldri hørt noen si småfolk. Jeg vet ikke med deg, men jeg synes det høres litt mer ut som eventyr. Jeg føler kanskje heller oss enn kortvokst. Navnet mitt i stedet for. Ja, så klart. Dverg derimot er jo litt mer sånn freakshow. Det er litt som N-ordet. Er du fantasidyr, liksom? Men kortvokst. Ja, kortvokst. Ja. Det er helst navnet. Ja. Er du høflig og knele for å snakke med deg? Ja. Ja. På utestedet når jeg går på byen, så går de på knær og danser ved siden av meg. Det er så flett. Når jeg prater med meg, det er sånn, nei, reis deg opp. Jeg trenger mer blikk nå, liksom. Nei, jeg personlig, jeg liker det ikke. Nei. Nei, helst ikke. Uhøflig. Ja, det er ikke uhøflig, men jeg synes det skaper så mye uro rundt meg. Når du kneler for å snakke med meg, så kneler jeg også. Da går vi videre. Har noen prompet deg i fjeset ved et uheld? Ja. Jeg kjenner det først. Det skjedde i kø da jeg skulle på et utested. Og tro meg, jeg brukte det mot han. Det er ganske i den samme høyden. Klar? Mm. Blir du ofte tatt for å være et barn? Ja, Hed. Og folk bare, så søt og liten du er da. Han har noe jeg er 19 år. Vær så snill. Da datteren min hadde fått barn, så skulle vi på et kontor. Og så lukte jeg opp døra på datteren min, og så er en gammel dame som står der. Hun ser ikke ansiktet mitt, men hun ser høyden min, så sier jeg, du får høflig barn du har. Så. Men eldre personer er de verste på det der. Og definerer deg med barn. Klapper deg på skinn og den der klapping på huet. Og mange er nysgjerrig på hvor mye man veier. Det er det verste når du kommer sånn, og løfter deg opp. Og så kommer de og løfter og bare sånn, oi, du var tung. Bare sånn, takk. Sjekk hvor artig han her typen var da. Hallo, jeg er en person liksom. Da kan du heller kaste en ball. Har du et bitte lite hus med bittesmå møbler og ting? Jeg bor i et dokkehus. Jeg skal ha folk tenke. Og dokkehus i hagen. Da hadde jeg ikke kunnet slippe noen inn. Så hjemme så er det ikke så mye tilpasninger. Eneste vi har lysbrytene litt lenger ned. Blitt veldig flink til å turne på kjøkkenbenker og sånn. Det som vi bruker mest har vi i alt fra benkeplaten ned da. Og så har jeg hev og senk kjøkken, hev og senk seng. For i dag må man jo ha gardintrapp for å komme opp i de moderne sengene. De er jo megra høye. Jeg tror jeg kommer til å gjøre det og bare invitere med masse av mine vanlige venner. Så de skal bare ha det så sykt nedtur. Dette er derfor dere har lagt tingene høyt oppe. Sender av mødre. Har dere spesielle helseutfordringer? Overbelastning. Tannstillingen kan av og til være litt problem. Trang ryggmargskanal. Hvis du har vært ute en hel dag og gått i byen med venner, også, så da merker du at du er sliten etter en lang dag. Og da er det sånn, de vil gjerne fortsette, men da er det litt vanskelig å innrømme eller si til dem at du gjerne har det. Du vil gjerne hjem fordi at du trenger å hvile ryggen litt. Mm. Ellers så kan det være litt problem av og til på alle innvoldene man har innenfor kroppen. Kan synes at det er litt trangt. Det som er med at det er skjelettet som vokser sakte, så alt annet vokser normalt. Da blir det litt mye trøkket inn og sånt. Så da, hvis jeg trener litt mye benk, så får jeg veldig vondt i brystkassa. Hvilken diagnose har du egentlig? Hva heter generelle kortvokstgreia? Akondroplasi? Ja, akroplepsi. Ok, så du har noe? Jeg har, jeg har en veldig sjelden type. Det er 1-0 hvert andre år for den sykdommen jeg har.
Spondylometafysialdysplasi, Studvik type er det jeg har. Foreløpig, med akkurat min type diagnose, så har de funnet en person i Asia. Unik. Ja. Er det vanskelig å gå på to? Ikke noe problem. Jeg vil si nei for å være tøff, men jeg vil si ja for å være ærlig. Jeg hopper opp på do, på en måte. Men det er jo litt stress med sånn handicap-toalett. Ja. For det er litt sånn, ja, men du kan jo bare gå på handicap-toalett. Ja, men altså, klatre opp på toalettet er ikke liksom... Og hvis det ikke da er sånn der... Håndtak. Altså, du har ikke sjans. Ja, men det er sånn, hvis du skal dra deg, så smører det opp, for du prøver å klatre opp og sånt. Ja. Så er det sånn, alltid noen som ikke klarer å pisse ordentlig. Når jeg var yngre, så gikk det greit. Men etter at jeg har blitt ryggoperert og stiv i ryggen, og korte armer, så gir det et problem at ikke du ikke klarer å tørke det. Så hjemme har jeg spyledo, men borte så er det verre. Men det er verst med pissoaret er sånn her. Da blir det sånn, ok gutta, nå skal jeg prøve. Nei, da blir det sånn, da må jeg spørre de som er på kø for å vanlige toalettene og si, hva skal de gjøre? Skal de nummer én eller nummer to? For hvis du skal ha nummer to, la meg gå, for jeg må gjøre nummer én. Jeg gidder ikke å pisse over hele gulvet. De fleste la meg vanligvis da gå foran da. Hvordan er det å ha sex med en som ikke er kortvokst? Nei, det er jo litt vanskelig å svare på. Det har jeg ikke hatt. Nei, ikke jeg liksom. Det er litt personlig, men jeg vil også si det kommer helt an på personen. For det finnes noen mennesker som ikke er høye. Så er det noen mennesker som er veldig høye. Aner ikke hva jeg skal med det her. Nå er jeg som å klatre opp en dal, men nå er jeg å klatre opp et fjell. Kommer han på utstyret? Det ville vært litt spaced, på en måte. Du hadde tenkt litt mye, jeg vet ikke, på deg selv. Liksom. Shit, hvordan føler hun det? Jeg er jo mindre enn hun og skal drive og fumle rundt, på en måte. Ja. Da kan jeg si at jeg aldri har sex med en som er kortvokst. Om det er en kortvokst eller ikke kortvokst, det har jo ikke så mye å si på en måte. Det, men så legger man finner sin måte å gjøre det på. Tenker jeg da. Om du får barn, ville de være normale eller kortvokste? Nå synes jeg dette spørsmålet er veldig rart. For hva er normal? Hva er den normale hudfargen, øynefargen, hårfargen? Ingen er normale, først og fremst. Og for det andre, det her er normalt for meg. Det er jo litt sånn der, er det ikke rart å være så lav? Altså, sånn, er det ikke rart å være høy? Jeg har ikke opplevd noe annet. Jeg synes det er litt rart å kanskje være så høy. Du, hvis den ene i et forhold er kortvokst, så er det 50% sjanse for at barnet blir kortvokst. Når jeg fikk barn, så visste de ingenting. De visste ikke at det var arvelig. Så jeg fikk en datter først, og hun var stor. Og så fikk jeg en sønn senere. Og da hadde jeg vært på treff med kortvokste, og fikk se barn og mange andre kortvokste. Og da bestemte jeg meg for at jeg ville ha et barn til, uansett hva det ble. For jeg kan ikke fornekte seg selv på en måte. Eller... Så jeg har to barn. To store barn har jeg. Hvis du får et kortvokst barn, så vet du litt om hva du gikk gjennom, og det er mest sannsynlig som å... barn gjennom det samme. Og da kan du være litt sterkere. Da. Kan hjelpe barnet med å liksom eie det. Så er spørsmålet, vil du være en typisk gjennomsnitt av samfunnet? Jeg vil ikke det. Fordi jeg ser på forskjeller som noe unikt. Dater du bare andre kortvokste? Har jeg vært på date med kortvokste? Det å finne en på samme alder som meg, og ha kjemi med meg, det er lettere å vinne i lotto. Jeg ser veldig sjelden andre kortvokste. Så nei, jeg personlig har ikke datet andre kortvokste. For det fødes så få per år, 0-4, og vi er spredt over hele Norge. Det er litt sånn hvem som vil. Det hørtes så tragisk ut. Jeg har vært i den fasen hvor jeg har datet høye damer. Som har likt meg veldig godt. Og så har jeg følt at er jeg egentlig verdig til dette her. Og det er veldig dumt å ha den følelsen, fordi hvis det er det man signaliserer ut, så viser man jo ikke den respekten som hun fortjener.
approach med det motsatte kjønn føler jeg ikke er så vanskelig. Jeg tror vi er litt ulike der. Jeg har på en måte studert ferdig, jeg er i jobb, jeg har bil, jeg har akkurat fått meg leilighet. Du føler at det, er et, altså, du føler at det neste er jo på en måte noe du kanskje er usikker på om du kommer til å få. Får jeg spørre deg hvorfor du føler deg sånn? Jeg tror det kanskje er fordi at jeg ikke er så tøff. Litt sånn som på barneskolen og sånn, det var ikke du som ble valgt først. Ungdomsskolen, du ble ikke valgt først der, eller? Og det har på en måte gått igjennom. At det har gått sånn hele tiden. Tenker, liksom, jeg tror kanskje det har blitt en litt sånn innstilling at ja, ja, men jeg blir ikke valgt først uansett. Så ja. Da blir man litt usikker selv også. Ja, jeg skjønner. Hva er det kjipeste du har opplevd som kortvokst? Stå i kø på Tusenfryd i sånn nesten to timer, og så finne ut at du er for lav. Blir det her sånn to timer gått? For ingenting! Det er to timer du kunne ha brukt på andre ting. Det hørte kjipt ut. Bare det er sånn. Jeg godtar egentlig ganske mye, da. Og det skal mye til før det liksom, at noe tar knekke meg, da. Og det blir veldig, veldig kjipt. Jeg tror kanskje jeg er ikke så tøff. Men jeg tror også det er litt at utad så kan jeg kanskje virke tøffere enn det jeg er. Barneskolen, ungdomsskolen. Det var ikke kul. Så var det noen gutter som sa at det var en jente på skolen. Hun var veldig forelsket i meg, og hun ville bli sammen med meg. Og det trodde jeg på. Så ja, da måtte jeg tenke på det, da måtte jeg også sitte og vurdere, og så skulle jeg komme tilbake. Og så kom guttene og sa, har du et svar nå, eller har du et svar? Og så dro de da til denne jenta og sa, han går og lurer på det, vet du. Og da gikk hun og sa det at alt var bare tull. Tror du virkelig at jeg vil bli sammen med deg? Er du helt dum, liksom? Så når jeg begynte i andre klasse, da begynte vi å gå ut i den store skolegården. Og da var det noen tiendeklassing-gutter som så meg. Så det de gjorde var at de løftet meg og kastet meg til hverandre og kalte meg en lille leke og sånt. Så det var, de gjorde de cirka sånn 2-3 måneder. Så da husker jeg at jeg hadde fått nok. Så jeg, nei. Og så tok jeg en løpefart. Og siden jeg, da var jeg lav, perfekt høyde, løper jeg inn i skrittet til han som var lederen av de tre guttene. Og siden moren min jobbet på skolen, så fikk hun og alle lærerne vite det. Så ble jeg med en gang snakket med rektor og ble kvittet problemet da. For mange år siden jeg gikk på barneskolen, tror jeg, eller var det begynnelsen av ungdomsskolen da. Da hadde ikke vært, da var jeg fortsatt ganske ung og ikke vært opplevd så mye real-life-situasjoner da. Da var jeg på vei hjem og så gikk jeg forbi noen sånn bøllunger, litt sånn eldre da. Og da, de stoppet meg ikke eller noe, men de bare stoppet opp og sa ja, du er ditt misfoster, eller et eller annet. Og det husker jeg var så sjokk da. Og da husker jeg at da traff det meg sånn at når jeg løp hjem da, da begynte jeg å grine. Men så etter hvert, og da var det litt sånn helt i starten, så var det litt sånn, du hadde ikke lyst til å gå ut av huset igjen, for du var redd for å møte dem. Men etter hvert så tenkte jeg bare, nei, det der går ikke. Og siden så har jeg ikke møtt dem, og så har man egentlig bare klart å, når man blir eldre og innser at sånne ting skjer, at man bare finner en måte å takle det på. For du kan ikke gå rundt og tro at verden er perfekt og alt er mykt. Nei. For det er det ikke. Men du skal samtidig ikke gå rundt og tenke det kjipeste om alle. Det må være mobben. Jeg har blitt mobba mange ganger. Det har kommet barn foran meg og bak meg. Jeg har blitt kastet stein på. Jeg har blitt kledd av. De har slått meg med kjepper. Jeg handlet for min mor, og de trampet i stykker matvarene rett før jeg kom hjem. Det har vært mye. Men jeg hadde en litt sånn dårlig periode i ungdomstiden, men så snudde det heldigvis. Så det ble bedre. Og det blir bedre. Skulle du ønske at du var høyere? Ja. Egentlig? Ja. Nå er det greit. Det er mer at andre må takle at jeg er liten. Sånn arbeidsliv, og, for det har ikke vært lett. Jeg søkte litt jobber, og så fikk jeg ja hvis ikke jeg skrev at jeg var kortvokst, og så fikk jeg nei hvis jeg skrev at jeg var kortvokst. Det er litt kjipt, da. Og det har jeg opplevd flere ganger. Og det tvinger meg at jeg må ha uføretrygd.
Så når politikerne prater om at vi må ha flere funksjonshemmede i jobb, så må de jobbe med dem som ansetter de jobbene. For det blir nesten provoserende og sårende når de uttaler seg som det ikke er noe problem. Men det er et kjempeproblem. Jeg skulle gjerne jobbe, jeg, hvis han hadde kommet med en jobb. Kanskje noen ganger hvis du har dårlige dager, så hadde det vært litt deilig å bare... Okay. Skulle ønske jeg var liksom høy og bare at ingen så meg på den måten. Da. Men det betyr ikke at jeg vil være noe høyere, egentlig. Nei, jeg er fornøyd med den jeg er, og skulle ikke ønske noe annet. Ja, men av og til tenker man jo litt sånn, hvis man er i sånne perioder, så tenker man litt sånn, hva ville jeg gjort hvis det var høy, eller hvordan ville denne situasjonen vært da, eller sånn. Jeg ville gått på konsert. Jeg ville lagd mat på kjøkkenet, og alt var tilpasset min høyde og alt mulig. Jeg ville gått rett inn på en fet butikk og kjøpt det feteste de hadde. Ja. For da var det ikke noe stress om de hadde min størrelse. Kjøpt en buks og tatt den på der og da, og gått ut av butikken. Både og sko. Det hadde vært litt fett. Nei, jeg ville vært kortvoks, for det er det jeg er. Ja. Og jeg har det veldig, veldig bra. Hva er fordelene ved å være liten? Det er mange, da. Jeg ser barn rett i øya. Billig alkohol. Du tåler mindre, så du slipper å drikke like mye. Når jeg syr, så bruker jeg mindre stoff. Ja, så er det sånn at folk husker deg, da. Når du prater med folk, så er det ikke sånn at de glemmer deg. Når det er tilbud på kortbukser, så er det spa. Vi er ferdig. Se! Det er bra. Vi kommer oss igjennom. Takk for det. Ja, jeg hadde ventet meg litt frekkere spørsmål, jeg.